Hei alle sammen, da er det en stor glede igjen å ønske deg velkommen til ukas oppmuntring her fra Klippen på Hjelpeland. Jeg håper du har det veldig, veldig fint. Ting begynner å normalisere seg igjen, og mye er startet opp igjen. Jeg har bare lyst til å opplyse om at vi i Klippen vi har live-grupper som er egentlig annenhver uke. Og nå er det jo lov til å samles 20 stykk, så nå er det jo bare å sette i gang og komme i gang med den live-gruppa du er leder for og som du er en del av. Samtaleopplegg for live-grupper blir lagt ut på hjemmesiden til Klippen på klippen.no. Altså er det bare å gå inn under podcasten der, så vil det ligge et samtaleopplegg. Det gjelder også for alle som også ikke er med i live-grupper, så kan du gå inn og se der. Ellers på klippen.no så er det også andre ressurser du kan bruke. Så du kan ta en tur innom og se. Så er det online-gudstjenesten som ligger der, som du kan se igjen. Det er dagens ord, det er ukas oppmuntring, og det er også familiesamlinger og bibelhistorier. Så det er bare å ta en tur innom der. I går var det tirsdag, og da startet vi opp med bønn og lovsang. Og det var en fin samling. Det var godt å møtes igjen. Vi har satt inn 50 stoler i storsalen, og det er jo det vi har lov til å være nå. 50 stykk, så du er hjertelig velkommen på neste bønn og lovsang, som blir tirsdag den 26. mai. Og vi starter da klokka 6:30, eller 18:30. Torsdagstreff har vi også i Klippen. Vi kommer til å starte opp med torsdagstreff torsdag den 28. mai klokka 19:30 i storsalen her på Klippen. Så du er hjertelig velkommen til å være med der. Nå til søndag så er det 17. mai-sending her fra Klippen. Det vil bli sendt online på Facebook, YouTube og klippen.no. Det vil være en flott samling for hele familien. Det vil bli forskjellige innslag. Det skal være konkurranse med en flott premie, et gavekort fra Rema 1000 her på Hjelpeland på 500 som du kan bruke på is. Så søndag klokka 18:00, online familiesamling fra Klippen på Hjelpeland. Vi er nå inne i en fantastisk måned som er mai måned, og til søndag så er det 17. mai. Mai måneden er jo kalt for frihetens måned. Du har 1. mai, 8. mai, og så har du 17. mai da, som er nå til søndag. Vi gratulerer hverandre med denne dagen på 17. mai. Vi feirer den på grunn av at vi har opplevd frihet, at vi bor i den fredeligste del av verden. Og 17. mai er en fantastisk feiring. I år så får vi ikke lov til å feire sånn som vi pleier å gjøre. Jeg har aldri opplevd den 17. mai som 17. mai 2020 blir. Det har aldri skjedd før, så det er veldig, veldig annerledes. Men allikevel så skal vi feire. Vi skal feire med frimodighet, og skal vi være takknemlige for den friheten vi har opplevd, og som vi opplever. Vi har nok kanskje opplevd at den friheten som vi har hatt, har nok vært litt annerledes i den tiden her. Vi har mistet litt av vår frihet, men allikevel så skal vi være takknemlige for den dagen vi skal feire. Det vil også være minne på forskjellige måter på en dag som 17. mai. Det vil være minnesmerker, det vil være bekransninger for de som har kjempet, som har skapt og som har bidratt på forskjellige måter for at vi får lov til å oppleve den friheten vi opplever i dag. Men det er en frihet som er mye viktigere enn den friheten vi egentlig feirer på 17. mai. Og det er en frihet som vi kan oppleve i Jesus Kristus. Paulus sier i Galaterbrevet kapittel 5 og vers 1, til frihet har Kristus frigjort oss. Det er den beste friheten du og jeg kan oppleve. Det er den friheten vi har i Jesus. Den friheten Jesus har gitt oss. Jeg ønsker deg fortsatt en veldig fin uke, og Gud velsigne deg.